Det en stor dag I Hitlers tusenårsrike. Landets nye slagskip skal døpes. Det det største og best bevæpnede slagskip I europeisk farvann. Skipet blir døpt Tirpitz, oppkalt etter den tyske marines far, storadmiral Adolf von Tirpitz. «49.000 tonn, 20 kanoner, et 100-tall luftvernkanoner, topphastighet på over 30 knopp og et sidepanser på opptil 32 cm panserstål. Skipet den tyske marines nye stolthet. Ombord 108 offiserer og et mannskap på 2500. Januar 1942 seiler Tirpitz inn I norsk farvann. Slagskipet en konstant trussel mot de alliertes forsyningstrafikk til Nord-Russland og binder store britiske flåtestyrker I Nordsjøen. Vårt viktigste sjømilitære mål for tiden å nedkjempe dette skip, eller eventuelt å lamme det. Ingen annen oppgave kan sidestilles med denne. 5 år etter sjøsettinga ligger Tirpitz I Kåfjord, en sidefjord til Altafjorden I Finnmark. På et hangarskip 200 kilometer lenger vest gjør britiske piloter seg klar til nok et angrep mot slagskipet. Det 6. siden Tirpitz kom til Norge. Grytidlig om morgenen letter 42 Barracuda stupbombere, eskortert av 21 Corsairs, 20 Hellcats og 10 Wildcats. I 2 bølger kommer bombeflyene. De slipper bombene fra mindre enn 1000 meters høyde. Det var ofte bombing, og når flyalarmen gikk, slo de også på knappene på røykleggingsanleggene, slik at flyene ikke kunne se målet. Røyken var grusom. Vi var nødt til å holde våte kluter foran ansiktet når vi pustet. Det var et virvar og et ufattelig bråk. Bombene smalt, kanonene på Tirpitz skjøt, og luftvernmannskapene skjøt. 2 minutter før klokka 8 om morgenen de britiske flyene tilbake på sine hangarskip. Minst 14 av bombene har truffet, men de var for små til å trenge gjennom skipets panser. Likevel Tirpitz påført omfattende skader. De øvre dekkene gjennomhullet, mange rom totalt ødelagt, og flere luftvernstillinger satt ut av spill. Etter flere allierte angrep Tirpitz mer eller mindre satt ut av spill, og ligger til ankers utenfor Håkøya ved Tromsø. Slagskipet nå innen rekkevidde for bombeflyene I Skottland. Klokken 3 på morgenen setter 32 Lancaster-fly kurs mot Nord-Norge. Dette de alliertes 17. angrep mot slagskipet, mens det I norsk farvann. Jeg kikket ut av vinduet I det Tirpitz avfyrte den første skuddsalven. Jeg kunne da se flyene nærme seg over fjellene, så jeg åpnet vinduene og dørene før jeg forlot huset, og søkte tilflukt I fjøset mens bombingen pågikk. Kyrne la seg ned på båsen, og fjøsveggen beveget seg som et skip I storm. De spesialbygde Tallboy-bombene som slippes over skipet på over 5 tonn. Skipet blir rammet av minst 1 fulltreffer. Til å begynne med kunne vi ikke se noe annet enn røyk. Men vi hørte skrik og rop fra mennesker I den ytterste nød. 2 ord ble stadig gjentatt.
mor og hjelp. Det er over 1800 mann ombord på Tirpitz da angrepene starter. Opp mot 1000 av mannskapet sperres inne da skipet kantrer. De er fanget uten mulighet til selv å komme ut. Gjennom flere dager skjærer redningsmannskapene hull i bunnen av skipet. Av de 1000 innesperrede blir kun mellom 80 og 90 mann reddet ut. Tirpitz ender sine dager med skroget mot været utenfor en liten by i Nord-Norge. Jakten på slagskipet har tatt 2,5 år. Til sammen har over 700 bombefly og 400 støttefly deltatt i angrepene på Hitlers stolthet.